postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Altid tidlig ute på sin postmanns rute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans, små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, så som bank, ring. Han har brev til deg. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Altid tidlig ute på sin postmanns rute, har han all posten med seg i sin bil. Har han all posten med seg i sin bil. Har han all posten med seg i sin bil. Det hadde blåst kraftig i det siste, og stormen hadde brukket av greinene på mange trær. Noen av dem hadde falt ned på telefonledningen og ødelagt dem. Ah, det var leit, sa Pat. Nå er det nok mange som ikke kan bruke telefonen sin. Ah, jeg lurer på om pastor Timms tok vare på det frimerket for meg. Best jeg stikker innom, håper at han har husket det. Morgen, pastor Timms. Jeg lurte på om du hadde tatt vare på det frimerket fra Australia til meg. Ja, det frimerket til frimerkealbumet ditt, ja. Jo, det har jeg. Vi må ikke sløse med noe her i verden. Tusen takk. Hvor skal du reise? Til London for å møte søsteren min, Else. Hun er kommet med fly fra Australia. Så her er frimerket. Mange takk. Ja, det er litt ergerlig, for jeg kan jo ikke gå på møter her mens jeg er borte. Og så skal jeg nå toget også. På toppen av det hele så er telefonen i stykker. Det er stormen som har blåst telefonstolpen over ende. Vel, jeg må forte meg. Toget går om en time. Håper du når det. Ha det så lenge. God tur. Morgen, Pat! Morgen! Pat stakk innom postkontoret for å hente posten. Morgen, fru Goggins. Jeg er ikke sent ute, vel? Neida, men jeg trodde du kanskje ikke kom fram på grunn av trærne som hadde veltet. Pat fortalte henne om pastor Tim som skulle til London og om telefonen han som var i stykker. Ja, det er virkelig synd. Men min telefon er heldigvis i orden. Hallo, postkontoret? Hvem er det? Else Timms. Viktig beskjed til pastor Timms. Flyet går ned i Manchester, og du kommer hit med bil. Jaha, ja, jeg skal be postmannen vår om å dra opp til pastor Timms og si fra at du ikke kommer til London likevel. Ja, jeg skjønner. Si til henne at jeg drar med det samme. Håper du når det, Pat. Morna. Nå skal du få se på bilkjøring, miss.
Se opp, Ted! Ser ut som om pastor Timms har reist. Jeg legger igjen en beskjed til ham for sikkerhets skyld. Kanskje så når jeg ham igjen oppe hos frøken Hubbard. Nå tar vi en snarvei, miss. Det var vanskelige saker. Hei! Hvem er det som har gjort dette her, da? Her kommer vi aldri livet forbi. Nå er det bare én ting å gjøre. Hvis vi må bruke beina. Svært så travelt du har det da, Pett. Morgen, frøken Hubbard. Jeg forsøker å ta igjen pastor Timms. Har du sett han? Ja, han dro herfra for en liten stund siden. Han hadde det veldig travelt, for han skulle nå toget til London. Men han må jo ikke dra til London. Jeg har en viktig beskjed til ham. Han sa at han måtte innom Ted Glent først. Kanskje du finner ham der? Du kan få låne sykkelen min. Takk skal du ha, frøken Hubbard. Kom nå, miss. Hold deg fast. Dette her vil jeg ikke gjøre hver dag. Oi. Å, du. Jeg skal være glad når dette er over. Jammen, er dette strevsomt. Oi! Hvordan er det med deg, Pat? Alt i orden? Jeg forsøker å ta igjen pastor Timms. Ja, nei, da er det for sent ute. Han er dratt herfra, han. Men han sa at han skulle innom bestemor Denver før han dro til stasjonen. Nei. Se på det forhjulet. Det skal jeg ta meg av. Men du kan låne disse rulleskøytene av meg. Da går det fort, skal jeg si deg. Vel, skal du forsøke alt, og jeg er nødt til å ta igjen pastor Timms. Takk skal du ha, Ted. Av sted igjen. Oi. Ja, det går fint, Pat. Det går fint.
Det er ikke så lett oppover bakke. Hvordan skal jeg klare å stanse opp? Oi! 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 Sam skulle kjøre pastor Timms til stasjonen. Men var det ikke Pat vi så? Spurte Sam. Åh, det var godt at jeg fant deg, pastor. Pat fortalte pastor Timms om telefonen fra søsteren hans, og at hun ikke skulle til London. Ja, det var sannelig godt at du nådde meg i tide. Nå behøver jeg jo ikke å reise til London. Takk skal du ha, Pat. Her kommer Petter Fogg, sa Sam. Best å komme seg av veien. Hallo, Pat. Lei for at jeg stengte veien for deg. Nå kan du sitte på med meg til postbilen. Takk skal du ha. Jeg hadde neimen ikke klart å gå. Passer det her, Pat? Ja, takk skal du ha. Åh, hvor la jeg pennen min? Jeg har vel lagt den igjen på prestegården. Pastor Timms hjalp til med å bære koffertene til søsteren sin inn i huset. Jeg klarte det takket være deg, Pat. Jeg kom hit like før min søster kom. Og Pat, jeg fant pennen din. Takk skal du ha. Håper søsteren din vil like seg her. Morgen da, Pat. Morgen da, Miss.